Halla! Mitt navn er Fredrik, og hjertelig velkommen til kanalen min, og for noen få dager siden så spurte jeg dere seere på Snap om noen spørsmål. Så jeg har trukket ut de spørsmålene som jeg synes er mest relevant, helt slett, til meg. Og da skal jeg ta og svare på alle de 10 spørsmålene i dag. Og hvis du enda ikke har lagt på det på Snap, så vet jeg på hvordan du egentlig får med deg egentlig kanalen min, og hva som skjer i mitt viktige liv. Så i alle fall, ta så skanner jeg barcoden da, så får du lagt meg det. Så jeg har ikke screenshotet de snappene her, jeg bare skrev det de spurte om. Så første spørsmålet er, hva er dine planer for YouTube-kanalen din fremover? Og planene mine for YouTube-kanalen min fremover er å kunne åpne kanalen min enda mer. Det er noe som også er satt med som et forsett, eller et sånn nyttårsforsett i 2017. Og det er da å kunne åpne kanalen min for alle aldersgrupper. Selvfølgelig legger jeg ut veldig mye markout som er veldig basert til de yngre seriene. Jeg vil selvfølgelig legge ut enda mer, som for eksempel med artigere videoer, litt mer vlogs. Ting som egentlig absolutt alle aldersgrupper kan se på. Så andre spørsmålet er et spørsmål som er stilt ekstremt masse, og det er hvor gammel er du? Og du skal faktisk få lov til å prøve gjett i kommentarfeltet på hvor gammel jeg er. Så kanskje jeg tar og røper deg til slutten av videoen. Tredje spørsmålet er også et spørsmål som veldig mange lurer på, og det er hva jeg skal i sommerferien. Og nå så vet jeg bare det at jeg skal til Spania i 2 ukers tid. Og resten vet jeg det. Kanskje det blir en god del tur til Oslo. Kanskje det blir meetups. Kanskje. Jeg vet ikke. Vi får se. Men i alle fall, hvis det blir noe spennende som kommer til å skje, så kommer jeg til å informere dere om det på kanalen når det nærmer seg. Så spørsmål 4 er noe som jeg blir spurt på både Snapchat, Instagram og YouTube utrolig ofte. Og det har jeg blant annet sagt en god del ganger nå. Jeg har blant annet laget sikkert 3-4 videoer om det her. Og jeg sier det igjen, jeg kjøper klærne mine på Junkyard. En god del av klærne mine som jeg da får laget video om, dem er da sendt og sponset av dem. Spørsmål nummer 5 er, hva heter mikrofonen din? Den her søte mikrofonen har du ikke tenkt på? Eller er det den røde? I alle fall, det her er mikrofonen fra Blue. Det var også den røde også. Den her er da litt dyrere enn den røde. Den røde heter Blue Spark, den her heter Bluebird. Hvis ikke det er helt feil. Og ja, der fikk du egentlig svaret på det. Den heter Bluebird. Utrolig bra mikrofon. Blue har generelt veldig bra mikrofoner, men jeg ønsker en Shure mikrofon. Men siden de her er såpass ny, så tror jeg at det skal gå et år eller to før jeg bytter ut det. Og så er det selvfølgelig også et spørsmål som jeg får utrolig masse, og vet du, jeg aner ikke, men det må jo være på hver eneste video som jeg har lagt ut nå den siste måneden eller to, eller tre, er hvorfor står du og gamer? Og det skal jeg fortelle deg, for det er egentlig ganske interessant. Nå er det sånn at jeg er egentlig en ganske veldig rastløs type. Jeg er egentlig ikke så veldig glad i å sitte ned på stolen hele tiden og sitte og gjøre det. Jeg er ikke noe glad i å sitte i ro. Så derfor så hadde jeg ønsket meg en hev- og sengpult en utrolig lang stund. Men det koster jo ekstremt masse for en hev- og sengpult. Så derfor fikk jeg tak i en rett før julaften, litt før nyttår egentlig. En hev- og sengpult. Og den fungerer som at du bare klikker den, så går det opp. Klikker der, og så klikker du nedover, og så går den ned. Men med hev- og sengpult så gjør det mye enklere for meg, for da står jeg hele tiden. Jeg står når jeg filmer, jeg står når jeg redigerer, jeg står når jeg hører på musikk. Jeg gjør egentlig alt sammen. Jeg står egentlig utrolig masse, for jeg er ikke så veldig glad i å sitte i ro. Jeg er glad i å bevege meg, jeg er glad i å gjør ting, rett og slett. Og spørsmål nummer 7 er, hvorfor ville du begynne med YouTube? Og det var rett og slett på grunn av at jeg har en veldig sterk lidenskap for film og foto. Jeg er veldig glad i å filme, jeg er veldig glad i å ta bilder, jeg er veldig glad i redigering. Og jeg er utrolig glad i å spille spill, ikke minst. Og da kombinerte jeg begge en tone der. Og så og da sitter jeg her i dag og hjelper med YouTube-chat. Og kombinerer to ting som jeg elsker, to ting som jeg har en sterk lidenskap for, og så tjener jeg også penger på det, i tillegg. Spørsmål nummer 8 er et så enkelt spørsmål som, hvor bor du? Og jeg bor i Trondheim. Ja, det er egentlig ikke så veldig mye mer å svare på det. Utrolig fin by, det er det. Så for dem av dere som ikke bor i Trondheim, så anbefaler jeg i hvert fall å ta dere en tur igjen en uke eller to i Trondheim, og se litt inn ut her, for det er en utrolig fin by. Spørsmål nummer 9 er, hvordan ser fremtiden ut for deg? Og det er et ekstremt vanskelig spørsmål. Skal vi se her da, nå går jeg på siste året på videregående. Da skal jeg etter 2 år lærling.
På de to nå så er jeg litt usikker på om jeg ønsker å flytte til Oslo for å ta de to lærlingårene, eller om jeg ønsker å være i Trondheim. Jeg er veldig, veldig usikker på det. Etter det så har jeg lyst til å gå påbygg, som vil si at jeg skal ta studiespesifisering. Og ved å gå påbygg, så slipper jeg å gå 3 nye år, og da får jeg også generelt studiekompetanse, samtidig som jeg får fagbrev, og jeg har da lært meg å lage mat, og mat, og lage mat, det er noe jeg må ha for, så å si, resten av livet. Så den kunnskapen er veldig viktig å få med seg. Etter det så er jeg litt usikker på om jeg ønsker å ta et friår eller ikke. Jeg får se. Jeg har selvfølgelig veldig lyst til å holde på med YouTube så lenge jeg klarer. Jeg har også ekstremt lyst til å være med i Forsvaret. Og etter det så kan det godt være at det blir Politihøgskolen. Jeg er litt usikker. Akkurat nå så er det vanskeligere å komme på Politihøgskolen enn JUS. Så vi får se, Jeg er i hvert fall veldig spent på hva som kommer til å skje i fremtiden. Og sist, men ikke minst, siste spørsmålet. Hva gjør du på fritida? Og det her, jeg har rett og slett tatt alle spørsmålene som dere lurer mest på. Egentlig, det er veldig mange spørsmål som omhandler meg, og det er det jo. Og det er veldig mye på privatlivet mitt, men hva gjør på fritida? Det er så å si å sitte med YouTube, fra jeg kommer hjem til jeg legger meg, eller så trener jeg, eller så lager jeg mat. Basically it. Så i alle fall, dette var en veldig kjapp video. Hvis du ønsker å stille meg spørsmål, eller har du noe du spesielt lurer på, så ta gjerne og så legger jeg en kommentar i kommentarfeltet, så kan det være at jeg lager en ny 10 spørsmål med meg om cirka en måneds tid eller to, vi får se. I alle fall, jeg synes det er kjempeartig å svare på deres spørsmål, og hvis du ikke har lagt meg til på Snapchat noen gang, så ta og scan den barcoden som er der da, så får du i alle fall ta og lagt meg til. Og hvis du ikke kan scanne barcoden, så legger jeg meg til med Noravind med 0. Så da får du bare ta og stille spørsmål nede i kommentarfeltet. Ta gjerne også like videoen, ta gjerne også kommenter, ta gjerne også abonner, så får du ha en riktig fantastisk fin dag videre. Så snakkes vi i morgen med en ny video. Ok, ha en fantastisk dag, kompis. Ha det da.